Celine Stensrud bor i en 40 kvadratmeter stor dubletthybel i SIOs studentbolig på Grünerløkka. Hun er fornøyd med tilbudet fra SIO. Det er veldig greit, sånn, både økonomisk, og jeg bor veldig sentralt her på Løkka. Så jeg trives veldig godt. Kunne kanskje bodd alene, men bortsett fra det så går det veldig fint. Celine sleit med å finne bolig i hovedstaden, men til slutt fikk hun tildelt en studenthybel. Jeg hadde ikke så veldig mye annet valg. Jeg søkte utallige hybler på Finn. Var på, jeg vet ikke hvor mange visninger. Endte opp med at jeg egentlig ga litt opp. Bodde hjemme hos pappa til jeg fikk studentbolig. I Oslo er det rundt 67 000 studenter og 9 000 studentboliger. Celine var heldig og fikk en, men hun tenker at tilbudet bør bygges ut. Jeg skjønner at hun kanskje har vanskeligheter med å lage studentboliger, spesielt sentrumsnært og enkelt for studenter, fordi det er ikke så veldig mye land å ta av. Men samtidig så kunne hun nok heller utvide litt de områdene de har å ta av. Studentboliger rundt omkring i landet varierer i pris, men man får utbetalt samme studiestipend i hele landet, som er på 7975 kroner i måneden. Celine synes at en slik ordning er rettferdig. Jeg synes det er greit at alle får samme. Jeg føler det hadde blitt litt feil kanskje, å skulle tatt det på landsbasis, for da hadde folk kanskje fort søkt seg til de mindre stedene kun for å få mer stipend og ha mer penger å bruke.